Det er Tor Reidar Boland, og jeg kom jo da til Porsangmoen i 1973. Jeg hadde jo vært tidligere der oppe da, og rekognosert egentlig hvordan det var. Og da var jo garnisonen i full oppbygging. Og det var jo som sagt, i 1968 så tok jo Stortinget og fattet vedtak om at man skulle styrke Finnmark. Og man begynte da en oppbygging der på GP. Men garnisonen som sådan styrkemessig var ikke på plass før i 1975. Da var også luftvernbatteriet på plass på Banak. Og når jeg kom dit da i 73, så var det jo bygd nye boliger der. Det var jo bygd flere kaserner, 2 kaserner, og det var jo bygd en rekke fasiliteter for å ta imot da denne bataljonsenheten, som da til slutt var på litt over 1000 mann. Så det var en ganske formidabel styrke, med en garnisonssjef som leder da, en oberstløytnant. Så jeg hadde jo da Olav Berg, han var jo da oberstløytnant og leder og var sjef da for garnisonen i Porsanger. Og der ble jeg jo da til i 1968, da jeg tok jobb nede på luftvernbatteriet på Banak, og der ble jeg jo da i 13 år. Så garnisonen var jo da, og vi hadde jo da store øvelser, hvor vi øvde rundt omkring her i distriktet. Og så hadde vi jo beredskap. Den datt jo bort da etter at Sovjetunionen datt sammen i 90. Vi hadde jo 50% beredskap. Det var alltid 50% av enheten var på plass. Og så hadde vi store NATO-utrykninger hvor vi da måtte rykke ut når alarmen gikk. Og da var det bare å hive seg i klærne, og så bar det ut i terrenget på de plassene hvor vi hadde disse punktene våre hvor vi skulle være. Ja, luftvernbatteriet på Banak, vi var jo da stasjonert nede på Banak flystasjon. Og da var jo flystasjonen faktisk, det var jo ganske mye folk der nede da, med selvfølgelig den 330-skvadronen som hadde da redning da. Og disse helikoptrene kom jo da samtidig omtrent som jeg kom dit ned. Da fikk vi jo Sea Kingen på plass nede på Banak. Og så hadde vi middels tungt feltartilleribatteri, som da var oppe på GP. Og det var jo da, de opererte jo med disse 109 vognene, artillerivognene, selvdrevne. Og en tropp var hele tiden forlagt nede på Banak Fort. Banak Fort var da en viktig del av forsvaret av flyplassen den gangen. Luftvernbatteriet hadde jo da 150 mann da. Og vi hadde jo mye kjøretøyer, og det var jo oppsatt med 20 mm kanoner, og vi var oppsatt etter hvert med Robot 70, denne svenske luftvernartilleriet. Så vi hadde, det var ganske mye på mobb, vi hadde veldig mye på mobb, og så hadde vi jo øvelse for å sprenge flystriper. Det var jo en interessant affære egentlig, hvor vi hadde ferdigladninger for å ødelegge striper i tilfelle at vi skulle få et angrep på oss. Og når alarmen gikk, så rykket man ut i ferdige stillinger som vi hadde rundt omkring. Og etter hvert så ble jo batteriet da nedlagt i 1994, så var det jo helt slutt, da var batteriet borte. Og i grunnen så var jo da også GP ble jo også egentlig et sagablott. Man mistet jo alt artilleriet, middels tungt feltartilleri forsvant jo.
Og stridsvognstroppen hadde vi jo på GP. Den var jo også egentlig mooppsatt med ganske mye stridsvogn. Det var jo Leopard. Alle disse enhetene forsvant jo, slik at det ble jo bare en liten bataljonsenhet igjen oppå GP. En slags jegerbataljon. Man kalte det for en bataljon, men det var jo nesten bare egentlig et kompani. Så da var jo garnisonen egentlig redusert. Og den var jo egentlig på rød liste da lenge, hvor man egentlig skulle legge ned garnisonen i Porsanger. I 1990 så sto jo han Oddvar Midtgandal, som var GP-sjef da, og fortalte det at garnisonen skulle legges ned. Det hang i en veldig tynn tråd. Og det som da var faktisk alvor i det her, det var jo det at alle de sivile, det var jo masse sivile oppe på GP, alle de sivile her, de ville jo miste jobben. Så det er klart at det var jo en meget alvorlig situasjon. Og for Porsanger kommune så man jo det at folketallet plutselig raste ned. Vi mistet jo her faktisk 500 mennesker på noen få år, i og med at garnisonen ble nedlagt. Så det var dramatisk for Porsanger kommune. Og vi har jo ikke klart egentlig å røyse noe mer folketall. Vi er vel bare på 3800 i dag. Og da var vi på 4,5. Så vi har mistet 700 mennesker her. Det er jo også dramatisk. Vi deltok jo da selvfølgelig vi hadde jo store øvelser. Vi var jo på en stor øvelse borte i Tana, hvor vi da hadde GSV som motstander der. Og da var hele garnisonen på plass nedover hele Tanadalen. Og så deltok vi jo også, disse geværkompaniene våre deltok jo også i disse brigadeøvelsene og disse vinterøvelsene som gikk i Indre Troms. Luftvernbatteri, vi deltok ikke på disse øvelsene her. Vi hadde primært flyplassen som område hvor vi skulle forsvare det. Så alt var klappet og klart med ammunisjon, og alt lå klappet og klart for å kunne føre krig i tilfelle at vi skulle bli angrepet. Og så hadde vi jo øvelsesskyting da oppe på GP med russevann. Og det var jo flere ganger i året, hvor vi da hadde øving med 20 mm og skaut på flydraget som vi hadde i luften der. Og det var jo et ganske stort sikkerhetsoppbud. Når de hadde fortet, så var det jo helt utrolig. Vi hadde 13 sånne sikkerhetsposter ute når vi hadde skarpskyting fra fortet. Og da skaut vi jo da på Stormyra, borte i Østerbotn. Og det var jo mye dramatikk der. Vi måtte jo evakuere noen som bodde liksom i den zonen hvor det kunne lande granater ned hvis man fikk feil på skytsene da. Så det var å ha det oppe post med Stormyra der. Så det var dramatisk, og det var jo også mye opprør her i bygda over denne skytingen her. Det var jo til og med demonstrasjoner her, hvor man gikk i tog med plakater og det var egentlig en motstand mot forsvaret her i Porsanger. Og så ble jo da også i 66 begynte man jo allerede å utvide skytefeltet. Og i 68 så hadde man jo da utvidet skytefeltet med halvkavare skytefelt. Så man kunne skyte med artilleri, og der opparbeidet vi også en stridsbane for Leoparden, slik at det var ganske store dimensjoner på det som skjedde oppe i halvkavare da. Og så fikk man jo bygd denne veien opp,
Og den stod jo ferdig faktisk i 73, 27. august i 73. Da kom jo kong Olaf oppover og overrekte fanen til Ola Berg på GP. Og så ble han fraktet opp til Halkavarre, hvor han undertegnet kongesteinen som står der en dag i dag. Den dagen husker jeg jo meget godt. Han inspiserte jo oss da, der oppe. Hele garnisonen var jo oppstilt. Og det var ganske høytidelig. Og så fikk vi ut nytt utstyr. Kong Olaf, han var jo egentlig litt militaristisk. Han beordret intendanten til å levere ut nytt utstyr. Det skulle være nye berretter, det skulle være nytt alt når han kom på inspeksjon. Han likte ikke noe slørv og sånne ting, så det var veldig interessant. Han kom med Mercedesen oppover. Ja. Kort fortalt. Ja, ellers så hadde jeg jo den interessante jobben som EOD-offiser. Det vil si at jeg var da ble da utkommandert for å ta tyske etterlatenskaper, som det var noe av her i Finnmark. Det er jo politiet sitt ansvar når det blir funnet granater eller sprengstoff av militært sprengstoff, så er det da politiet som har ansvaret for å sikre området. Og så blir da vi som da er eksperter på dette her, vi blir da utkalt til å gjøre jobben for politiet da. Det er jo vi som, og det var jo jeg som selvfølgelig bestemte hvorvidt at jeg ville kunne sprenge den granaten hvis den lå uhøvelig til inne med en husvegg eller noe, så det var jo jeg som bestemte hvordan det ville gjøres, men det var ikke noe særlig protester fra politiet når vi kom. Det var jo vi som bestemte hvordan vi ville gjøre jobben. Og da var jeg jo rundt hele Finnmark faktisk, Bugøya, jeg var ute i Levesby, jeg var borte i Alta flere ganger og rundt omkring. Det var sprengstoff og sprenglegemer som ble funnet hele tiden av folk som vandret ut i terrenget. Og da meldte de jo inn det her til politiet. Og der må jeg jo si at når det gjaldt Porsanger lensmannskontor, så var de veldig bra, for de visste hva de skulle gjøre. Men dessverre så var det ikke så bra når man kom ut i disse distriktene, spesielt ut mot havgapet da, på disse her havøysundene rundt omkring hvor vi måtte være og gjøre jobb. De skjønte ikke det at det var deres ansvar, politiet sitt ansvar, å sikre området for sivilbefolkningen. De trodde det at det var vi som skulle sikre området, men vi hadde jo ingenting med sikring å gjøre. Så de prioriterte jo mange ganger feil. De prioriterte jo blant annet en gang jeg var ute i Ifjorden, så prioriterte de en russisk tråler, for de hadde funnet sigaretter der, i stedet for å ta vare på sivilbefolkningen når det lå granater med veien. Og det er jo en tragisk historie egentlig. Ja, det var mye. Det var veldig mye. Så her i Porsanger så hadde de, og så hadde jeg jo da, var jeg jo i Karasjok. Det var jo det jeg brukte å kalle for høstens vakreste eventyr. Det var å dra opp i Karasjok når elva sank ned. Så dukket det jo alltid granater opp i elva, og det var jo, så jeg hadde jo veldig god kontakt med Karasjok lensmannskontor, og de guttene som var der, de visste hva de skulle gjøre når det ble funnet granater der. Det var mange artige episoder, men også, kan man si, farlige episoder, spesielt fordi at den farligste ammunisjonen som ble funnet der, ikke bare oppe i Karasjok, men i elva der, det var jo da denne flyammunisjonen som tyskerne hadde, hvor det ikke fantes noe sikring på den. Men det var jo mest pansergranater som ble funnet der. Og det ble vel funnet noe i år også, har jeg forstått, der oppe. Så var det vel også utrykning for å fjerne granater der oppe. For det var veldig lite vann i elva i år. Så den var... Og så hadde vi jo da
ammunisjonslagret som tyskerne hadde oppe med Madejavre der. Og der det mye ammunisjon som ligger rundt omkring. I og med at tyskerne han fikk jo brann i et lager der som gikk i luften. Og ellers så ble det spredd ammunisjon rundt over hele området der. Så der blir det vel aldri ryddet ferdig egentlig. Ja, og vi hadde jo ulykker også opp med Madejavre. Det var jo en som ble drept der også, kokte kaffe, så der bør man ikke dra ut i terrenget og fyre bål. Ja, dette her var jo et minefunn oppe i Masi i 1995, hvor politiet ringte da, og vi ble varslet, og jeg tok meg jo da tur oppover til Masi. Og kom jo dit opp, og kjent mann da, han skulle jo påvise da hvor denne mina var. Og den her lå da ned med elva. Og vi dro jo dit ned, og han påviseren visste jo hvor den var hen, og den lå jo ned i sanda da, så det var ikke så mye som stakk opp da ut av den. Men og jeg kikket jo på den, og jeg hadde jo som sagt vært inne på minekartene og sett om tyskerne hadde noe mine oppe i Masi. Og jeg kunne ikke finne ut at de hadde mine oppe i Masi, men oppe i Kautokeino hadde de mine rundt denne flyplassen, blant annet. Men ikke i Masi, så jeg stod jo da og spekulerte på hva i all verden kunne det her være for noe. Og jeg så jo det at her var jo ingen tenner. Her var jo ingen tenner her. Slik at det kunne jo ikke være noe direkte farlig. Nei, da tok den opp. Så jeg jo med en gang hva det var. Og så holdt jeg den fram til han kjentmannen, og så sa jeg, vet du hva det for noe der her? Nei, han så på den her, og nei, han kunne ikke se hva det var for noe. Så snudde jeg den, og så sa jeg, ser du nå hva det for noe? Han så på den og sa, ja, hva det her for noe? Altså, dette her jo selvfølgelig deler til en variator. Varg-variator. Den var meget interessant. Men som sagt, som jeg sa til han kjentmannen, at det veldig viktig at du varsler fra. At vi kommer og ser, at vi sikre på at det ikke farlige ting som ligger igjen. Så uansett, når de varsler, så røkker vi ut. Og jeg har vært og ryddet bort fettpresser, batterier og så videre. Men som jeg sier til det her som har varslet, veldig bra.